Nei, men da begynner jeg, vet du. Ja, det har jo vært en rar periode. Vi startet jo med i denne, ja, for en tiden da, og bestemte at vi skulle ha hjelpemiddelteknikere, vi skulle ta bare første prioriteringer da. Det var hjelpemidler som bruker helt avhengig av for å klare seg hjemme, sånn som senger, personløftere, heisa, elrullestoler, og så videre. Så da måtte vi jo gjøre noe tiltak for å ikke jobbe som før, da. Så vi begynte med å ringe til alle brukerne, da, først. Og høre om de ville ha besøk, da. Og vi fikk et skjema etter hvert fra ergoterapitjenesten, som vi har noen spørsmål vi spør, da. Om de har vært syke, og om de har vært kontakt med smitta, og sånn. Så når vi får komme inn da, så får de til å åpne døra og gå og sette seg i sofaen. Så at vi kommer inn i leiligheten og har en avstand på ja, 2 til 5 meter. Så det synes jeg er ganske trygt da. Og mange vil jo ikke ha oss inn, så da tar vi hjelpemidlet ut i gangen, ut på trappen. Yttergang eller inngangsparti og reparere der eller skjer over hjelpemiddelet og så bestille deler da. Så og i noen tilfeller så har vi tatt med ting inn på verste da, der vi er helt nødt, så det er ganske tunge jobber, og da har vi jo sprayet hjelpemidlene med Virkon og spritet dem ned både før og etter reparasjon. Så det er noe vi, av tiltakene vi har gjort da. Ja, dere som har spørsmål til Tore kan notere det ned for dere selv, eller skrive i chattefeltet, og så skal han få det etter at alle presentasjonene er ferdig. Du var ferdig nå, Tore, var du det? Ja, takk. Ja. Mm. Så fint. Takk, Tore. Da gir vi ordet til Grete Ulvik, som er ergoterapitjenesten for barn og unge. Har vi deg der ute, Grete? Hører du meg? Vi hører deg. Jeg kan ikke se deg enda. Du får si fra. Bare fortsett å prate, så kommer kanskje bildet. Ja. Det første som skjedde oss var jo at alt ble jo... Ja, der kom jeg. Ja. Var jo at alt ble avlyst, egentlig mer eller mindre, at man opplevde mye usikkerhet. Og så var det jo det å på en måte summere seg litt, og da begynte vi jo med hjemmekontor. Vi alle har jo egne, eller de fleste av oss har jo egne PC-er, sånn at vi har også de tilgangene vi trenger til for eksempel journalsystemene våre. Så det gir jo oss en god mulighet i forhold til å jobbe hjemmefra. Og så var det å begynne å kartlegge litt i forhold til brukere. Da. Hvem ville ha besøk? Hvem hadde behov for at vi følte dem opp videre? Og hvordan skulle vi gjøre det? Og vi opplevde vel kanskje rett sånn, den første uka at det var litt få som egentlig ønsket at vi skulle ha en oppfølging. Men så begynte det å ta seg opp igjen, og så ga det jo oss muligheten til å tenke litt nytt også. Og for våre sted så var det jo å bruke mye videokonferanse, altså enten om man bruker Hangouts eller Skype eller hva man nå bruker. Så det var nok en bratt læringskurve for mange i måten vi jobbet på. Men samtidig så opplever man jo at alle er litt i samme båt, så det gjør det jo litt enklere også å tenke nytt. Mye oppfølging blir jo gjort over telefonen. Min erfaring er jo at en telefonsamtale, den tar lang tid nå, sammenlignet med tidligere. Og det kan jo være det som er behovet også. Og de føler jo at de blir ivaretatt gjennom denne kontakten også. Og så er det jo noen brukere vi måtte prioritere fysisk møte med også, altså den som trengte mest for å kunne på en måte opprettholde deltakelse i hverdagen. Da. Og så har vi jo det med samarbeidspartnere, altså god erfaring med det,
med samarbeidspartnere og brukere og pårørende, så alle virker jo innstilt på at det her en annerledes tid, det litt unntak, og vi må prøve ut, og vi må tenke annerledes. Og gjennom det så har vi jo faktisk fått til å gjennomføre utprøvinger med hjelpemiddelsentralen. Noen har jo kunnet vært til stede, mens noen har måttet skje det på film eller på video. Vi har fått til å gjennomført ortopeditrafikk med St. Olavs for eksempel. Vi har hatt fagteam og ansvarsgruppe med det. Ja, og så er det jo det at vi kanskje også har fått i noen tilfeller så kan vi jo følge opp brukerne over data også. Og det med ungdommer spesielt, de er jo mye på PC-en og dataen i utgangspunktet. Og det gir oss kanskje en annen, altså en annen type oppfølging, kanskje en tettere oppfølging av dem. Og det er jo noe de kan ta med seg videre. Det har vi nå snakket om i hvert fall. Og så har jeg jo opplevd at vi kanskje også har fått nærmere kontakt med ledelsen, altså tettere kontakt med kollegaer på bydel. Og det er jo fordi at vi må finne oss litt andre måter å kommunisere på. Så på bydelen min har vi nå laget litt chat og lista og video. Det er lettere å ta kontakt. Vi må ikke alltid legge en plan for når den skal være. Og siden vi nå har mye hjemmekontor og ikke på arbeidsplassen hver dag også, så har vi ordnet oss med en liste hvor vi skriver hvis det er noe som skal sendes eller noe som skal skrives ut og så videre, så kan de som er på kontoret den dagen gjøre det for deg. Men altså selvsagt har det jo vært en del utfordringer også, det skal vi jo ikke, skal vi bare snakke om det som har vært bra. Og det er jo blant annet at vi har forskjellige system. For eksempel så kjører jo vi i Trondheim kommune, vi har jo Google. Og St. Olav, som da en samarbeidspartner vi bruker en del eller hjelpemiddelsentralen, jo noe annet. Og de ikke alltid kompatibel. Så i starten hadde vi, var det litt utfordrende å få det til, og det gikk jo på at vi ikke hadde kjennskap nok til systemene. Men nå så har vi funnet en løsning som fungerer. Og så er det jo, altså, det er jo tekniske ting vi jobber med her, sånn at det ikke alltid det fungerer heller. Men jevnt over så vil jeg jo si at det har gått veldig bra, og det vises jo også kanskje på at vi har fått ned ventelistene våre, og det handler jo om at vi må jobbe litt annerledes, altså vi har måttet tenke litt nytt, samtidig som at vi ikke har hatt alt det systemarbeidet vi har hatt til vanlig, og det har jo også frigitt en del tid. Og sammenlignet med en vanlig måned, da, så har vi jo hatt færre henvisninger i april. Men for å få ned ventelistene, så har vi måttet ha, altså, gjennom god og tett dialog med foresatte, så har vi kunnet blitt enige om å sende ut forslag til tiltak som man skal prøve ut hjem. Vi har kunnet ha oppfølging via telefon, eller med at de har filmet, eller at vi har hatt hangouts-møter. Så for min del, det jeg tar med meg videre er jo møter på Hangout, så at jeg jo er kommet for å bli. Og da så tenker jeg jo at det vil si bydelsmøter kan gjennomføre på det, altså med samarbeidspartnere. Og det viktigste kanskje er at vi kan ha oppfølging av brukerne våre. Mer for mange ungdommer spesielt, så kan det være føles at det er ganske omfattende at vi skal alltid må komme hjem til dem. Og det er kanskje enklere for dem å ha en samtale med oss på en videokonferanse også. Men selvsagt er det jo fortsatt behov for at vi møtes innimellom, og vi sparer jo mye reisetid, og møtene er jevnt over mye mer effektive. Vi er mer rett på sak, og så får du kanskje muligheten til å delta på mer enn tidligere. Så min konklusjon... Så langt er vel at hjemmekontor og videokonferanser i hvert fall, det vil nok bli mer brukt, og det kommer for å bli. Spennende. Tusen takk, Greta. Jeg forstod det som at du var ferdig. Ja. Ja. Supert. Da får dere der ute skrivende spørsmål som dere kan stille til henne etterpå. Da gir jeg ordet til Vigdis Skarsheivne Gausemel, som... Jeg er fra ergoterapitjenesten for voksne og eldre. Ja, hei. Hei, hei. Hører dere meg? Ja, vi hører og ser. Ja, så bra.
Ja, vi jo ble jo litt sånn, det var litt vanskelig å vite hva gjør vi nå når plutselig ingen skulle være på kontoret og alle skulle sitte hjem. Vi startet vel med å kutte ned mye på hjemmebesøk, og det var første prio-saker som skulle gjennomføres. Men etter hvert så vi jo at det er veldig mye som kan gjøres over telefon, blant annet. Så de aller fleste av oss har jo ringt opp brukerne våre og pårørende og hatt samtale med dem. Hvordan går det med dere? Mange setter veldig stor pris på å bli spurt hvordan går det med deg nå i denne rare tida. Det spørsmålet tror jeg mange har satt pris på. Så de har kunnet blitt trygge på at vi er der hvis de trenger oss. Og så har vi sakte, men sikkert åpnet opp for flere. Så vi har jo hatt hjemmebesøk gjennom hele perioden. Men det har øket opp mer nå, spesielt etter påske da. Det har det. Vi har sett litt på ventelista vår. Hvordan kan vi løse de henvisningene vi har? Er det noen av sakene som vi tenker at gjerne kan løses over telefon, så har vi startet opp en del. Det med å ta første del av kartleggingen over telefonen, veilede dem til hvor kan dere finne mer informasjon om det her. Veilede dem til å ta kontakt med Nordservice selv for å få hentet ut hjelpemidler til korttidslån. Det er mye vi har fått og gjort over telefon, og så har vi jo gitt en del tilbud om videokonferanse, men mange sier jo at nei, det føler jeg meg ikke trygg på, det har jeg ikke utstyr til, eller, så det er ikke gjort så veldig mye enda. Rett og slett fordi at mange av dem vi samarbeider med er eldre, som ikke har utstyret. Men nå åpnes det opp mer i forhold til samarbeid med hjemmetjenestene. De fleste hjemmetjenestesonene i Trondheim har nå fått seg iPad eller annen type utstyr som de kan ta med ut når de er hos brukerne. Sånn at vi, ergo og eller fysioterapeutene kan bli med på tverrfaglig vurdering på den måten. Så nå kommer vi til å sakte men sikkert og har sakte men sikkert begynt å starte opp hverdagsrehabilitering, tidlig innsats, og skal også begynne å delta, eller har begynt å delta denne uka her nå, på tverrfaglige møter med hjemmetjenesten over video. I tillegg så er det også saker som er løst på andre måter. Det er flere som har vært ute og gått tur med bruker, enten da alene med bruker eller sammen med saksbehandler for å få gjennomført kartlegging og observasjon. Det er flere skuteropplæringer som er gjennomført, for det er jo ting som foregår utendørs. Og man ser jo at det også er prøvd ut av utprøving av synshjelpemiddel sammen med hjelpemiddelsentralen på video. Så det er stadig kreative løsninger. Vi har jo også fått innføring av arbeidstøy, noe vi ikke har hatt tidligere, og det er jo for at det skal gjøre det tryggere for oss og for brukerne å dra hjem. Og vi har i tillegg fått tydelige smittevernsregler for både hvordan vi rengjør kontoret når vi er innom der, og hva vi skal ha på oss når vi er ute på besøk. Vi har laget en sånn sjekkliste med litt sånn informasjon om det her koronaviruset. Hvilke tilbud har Trondheim kommune? Hvem kan du ringe til hvis du mistenker at du har smitte? Eller hva bør du være obs på? En sånn, rett og slett en sånn, liksom huskeliste som vi har hatt foran oss når vi har ringt til brukerne. Og så har vi laget også en sånn, Tore nevnte så vidt, et sånn skjema hvor vi går gjennom når vi ringer for å vurdere om vi skal gjennomføre hjemmebesøk eller ikke. Hvor vi får høre oss om har du hatt symptomer på luftveisinfeksjon, har pårørende hatt symptomer,
hvordan ser hjemme ut? Det plass til at vi kan komme, men ha god avstand mellom hverandre? Det helt nødvendig at vi tar et hjemmebesøk? Kan vi løse det på andre måter? Ja, sånn sett så får vi da trygga både oss selv, men også bruker pårørende på at et hjemmebesøk gjennomføres hvis det trygt. Se litt på huskelista mi, så jeg husker at jeg tar med alt. Vi har jo også laget en sånn oversikt over faglig oppdatering, hvor vi har lagt inn i forhold til ulike tema, aktuelle artikler, sånn nettbaserte kurs, eller bøker, eller radio, TV, podcast, som kan være aktuelle, som man kan bruke litt tid på når det ikke har vært helt vanlig drift. Og vi ser jo at vi har hatt en stor digital utvikling. Vi har plutselig blitt veldig vant til det her. Vi har jo hatt daglige møter på video på tjenestestedene. Og det gis jo, som Grete også nevnte, det her med at man føler at man har tettere kontakt med ledelsen nå. At vi har det her med sånne videosamtaler, at det har nok gjort lista litt lavere. Så vi har hatt jevn og god kontakt. Ja, og så har vi jo snakket en del om det her med at vi bør benytte oss av den perioden her, til å vise at vi som ergoterapeuter har viktig kompetanse i forhold til det som både dem som da får covid-19-sykdommen, men også alle kan ha behov for å høre. Da. Vi er gode på det her med hverdagsaktivitet. Vi vet mye om hvorfor det er mange som reagerer og synes det her er vanskelig. Og vi har også en viktig kompetanse når det gjelder rehabilitering i etterkant av covid-19-sykdommen, som vi må benytte oss av. Og også alle andre, selvfølgelig, som har behov for rehabilitering og støtte nå. Kjempefint, Vigdis. Jeg hører nå, eller jeg har fått beskjed om at den innledningen jeg hadde, den var det ikke så mange som hørte, for det var hatt litt tekniske problemer. Men jeg tror det går bra likevel. Vi er i gang. Nest siste man ut... Hva? Bare et spørsmål. Fungerer chatten? Ja, det har kommet et spørsmål bare. Men er det... Jeg får ikke åpne den. Du får ikke åpne den? Da ser Karl-Erik på det. Men da gir vi ordet til siste mann, og det er Bodil Kongebo, som er på Infosenteret for seniorer og aktivitetskoordinatorer i Trondheim kommune. Ja, det er jo sånn at jeg er avdelingsleder for to tjenestesteder, og det har jo vært en utfordring i situasjonen i og med at mange av våres tilbud ble stengt fra 16. mars. Infosenteret for seniorer tilbyr jo helsefremmende og forebyggende hjemmebesøk til dem som er 80 år, og vi har også en rådgivningstelefon for innbyggerne som er åpent hver dag. I tillegg er det jo ulike kurs og sånn vi har til seniorene, blant annet. Takk bare bra depresjonsmestringskurs. Og alt det her ble jo forstyrret på en måte med koronasituasjonen. Og lavterskeltilbudene våre, som er rundt på 19 sted, ble jo også veldig rammet, i og med at mange av mine ansatte da ble omplassert. Og rehabiliteringsteam og koronatelefon, den nye luftveispoliklinikken som ble opprettet. Og jeg må si at det her krevde jo en rask omstillingsevne til de ansatte. Og jeg må si at jeg beundret de ansatte som faktisk plutselig sto i en situasjon hvor de var både på jobb dag og kveld, og tok veldig ansvar. Og faktisk hadde lyst til å bidra i den situasjonen som oppstod. I forhold til de forebyggende hjemmebesøkene, så ble vi litt utfordret til å tenke litt nytt. Vi kunne ikke dra på hjemmebesøk sånn som vi vanligvis gjorde. Og vi har jo mange 80-åringer, 877 på lista i år, født i 1940. Og da måtte vi tenke, kan vi gjøre ting på en annen måte?
Det vil jo ikke bli det samme som de forebyggende hjemmebesøkene I et hjemmebesøk, hvor vi både observerer kroppsspråk og så videre, men kanskje kunne vi få til ting på telefon. Så vi laget på en måte en rutine på et brev da, hvordan vi ringer på forhånd. Vi sender et brev en uke, og så ringer vi opp et tidspunkt og en dato som de vet på forhånd. Og det har vi erfart at de har vært veldig forberedt når vi har ringt, og satt veldig pris på å få den samtalen. En del av dem sier også det at de vil komme tilbake på infosenteret når situasjonen har endret seg, både for å få informasjonsmapper og for å ta en sånn 4 meter gangtest som vi gjør I alle forebyggende hjemmebesøk. Så det vil de komme ned og gjøre når den tid kommer. Vi har jo også en informasjonstelefon, og en del ble omplassert til andre oppgaver. Og det betyr at vi også må tenke kreativt I forhold til den informasjon- og rådgivningstelefonen vi har. Så vi tenkte sammen med ressurssenteret for demens, som samlokalisert med oss, om vi kunne få til å ha en felles telefon. Og det gjorde vi fra da 16. mars rett før påske, og har nå per I dag en felles telefon, hvor vi da tar imot henvendelser. Og så delegerer vi videre til hvor de ulike telefonene skal. Og det har vi opplevd også har fungert veldig bra. Det kanskje vi kan få nytte av siden med å tenke litt rundt det og så dele. Kanskje kan vi hjelpe hverandre litt I for eksempel ferieavviklingsperioder og så videre. Vi har jo også måttet ta I bruk hangouts I stor grad for å ha kontakt med alle noe som har vært rundt omkring og utplassert. Og det har vi fått gode tilbakemeldinger, som så Grete også sa her, at ansatte gir uttrykk for at de har opplevd å ha en ledelse som nær, nettopp med at vi har hatt kontakt med dem. Seniorene har jo gjennom de aktivitetstilbudene våre, så har jo seniorene blitt ringt opp til. Og de har jo gjennom telefonsamtalene sagt at en del det her med trimmen har redusert seg litt, I og med at tilbudene ble stengt. De har opplevd mer at noen sier at de ensomme, og de har mindre fysisk og sosial kontakt med andre. Og det her med at en del også har sagt at de deprimert, og noen har til og med vært redd for å gå ut, så telefonsamtalene har også gått på det her og trygge dem at det lurt å kanskje gå en luftetur og ta den, planlegg når du skal handle, kanskje gjør det når det minner folk på butikken tidlig om morgenen, og så videre. Og så generelt å gi de gode rådene for hverdagsaktivitet. Vi hadde et eksempel, det jo en dame som hadde ramlet og så har slått skuldra si, men hun ville ikke gå til legen, for hun var jo så redd for å ta opp plass for andre nå I forbindelse med koronasituasjonen. Hun hadde slått seg litt også, men det hadde nok gått bra, men hun skulle egentlig ha vært undersøkt. Men hun kviet seg, så hun ble jo støttet på at det var viktig å ta kontakt med fastlegen I denne situasjonen. Ja. Så det her med å gi gode råd om hverdagsliv, det har vært, hele seniorene rapportert har vært nyttig for seg. Og hangouts-møter og sånn, vi har ikke tatt I bruk det til seniorene enda, men vi tenker at vi ønsker å prøve det ut. Men det krever jo at de på en måte har installert et eller annet på forhånd, sånn at de kan bruke det I samtaler. Og så har vi jo seniorer vi jobber med. Det med sansetap. Og det har vi også erfart. Til noen har det vært vanskelig å få en god samtale, for de hører dårlig. Sånn at det har vært gjennomført heller å møtes og ta en tur sammen ute. Så nå vi jo gradvis I vei med opptrapping også. Per I dag så det mer å ta få personer ut på turer, ut og møtes, men med avstand og følge smittevernsreglene da. Men etter hvert kanskje mer åpning av aktivitetstilbud igjen I gruppa. Men der vi ikke kommet helt, men vi på vei. Så det var det innlegget jeg hadde. Tusen takk, Bodil. Nå har vi fått masse innspill fra flinke ergoterapeuter og hjelpemiddelteknikere I Trondheim kommune. Så nå